Ja, hei, jeg heter Egil og bor her i Olav Kjørers gate 3A. Her har vi bodd siden 1975 og koser oss her. Vi lever et stille og tilbaketrukket liv nå i koronatiden. Vi er ute og handler om fredagene, og om tirsdag så er vi på Åpen kirke, Fjellkirke. Det er de to tingene vi gjør i løpet av uka utenfor huset. Ellers så koser vi oss her hjemme. Og jeg er jo pensjonist og er en del engasjert i Fjellkirke, sitter i menighetsrådet, er i kulturkomiteen og trives veldig godt med det. Veldig mange hyggelige, flinke mennesker der. Og nå er jo adventstid, og jeg har lyst til å vise dere noe spesielt vi har opplevd i år. Et av barnebarna våre, Milla, hun kom til oss med adventskalender, og det er første gangen vi har hatt. Har dere hørt om adventskalender for voksne? Hvis dere ser her i sofaen vår, så har vi da adventskalenderen som Milla har laget til oss. Og jeg må jo innrømme det, at det er Britt, som kona mi, som sørger for julepresanger her. Jeg strever med den ene som jeg bør da finne på til kona mi. Og her har altså Milla funnet på 23 forskjellige gaver til oss. Det er annen hver dag til Britt og meg. I morgen er jo den 7. Og på den posen her står jeg farfar. Og på neste, den 8. står det farmor. Og den 23. den siste, da får vi en pose hver. Der står det farfar på den ene og farmor på den andre. Og det er like spennende hver dag å komme opp her og åpne posen. Og så vi skjønner jo nå hvor morsomt og spennende dette er for barn med adventskalender. Når vi voksne er like spente. Og jeg kan jo fortelle at i går så pakket jeg opp og fikk da en 2 meters tommestokk. Og det har jeg manglet i mange år, så det var midt i blinken. Så tenk på hvor kreativ hun har vært. 23 forskjellige gaver har hun funnet på, mens jeg strever med min ene til kona mi. Så jeg håper at alle har sine ting nå i forjulstiden, i adventstiden, som de finner glede og kan kose seg med. Og jeg ønsker alle en fin tid frem, og at vi nå, Erna har jo gitt oss lov nå til å være litt flere sammen. Og at vi får en fin jul i år også.